Gustav skal nå få lære seg baklengs fallteknikk. Baklengs fallteknikk er den skumleste fallteknikken, rent instinktivt sett. Fordi at reptilhjernen vår, som vi utviklet som steinaldersmennesker, den sa at faller vi baklengs, hvor jeg ikke ser hvor ting er, så kan jeg slå hodet i en stein, og på den tiden så innebar det at jeg dør. Veldig dumt. Jeg vil ikke falle baklengs. Så det første Gustav må gjøre er at han må lære seg å beskytte hodet sitt, det vil si alltid holde hodet opp fra matta. Armene frem, den store, fine, røde knappen er nå bak på ryggen til Gustav. Når den trykkes inn, så får han lov å slå av. Da slår han av med hendene samme retning som føttene. Klarer det supert, så da gjør vi det fra huk. Igjen, Gustav skal ikke falle direkte på den røde knappen. Han skal først gjennom rumpa. Så ned og sitt på rumpa og rull bakover. Samme sak fra stående. Da må vi først sette oss på huk, sette oss på rumpa og rulle bak. Veldig fint. Teknikken vi nå varmer opp til er Osu Dogari. I Osu Dogari så blir det ene beinet feid opp. Vi feier ikke begge bein på barn 8-12 år som skal opp til gult belte. Så Gustav må lære seg å falle fra ett bein. Så han må løfte opp en fot, sette seg ned på huk, sette seg på rumpa og falle baklengs. Vi vet ikke om han skal bli kastet til høyre eller venstre, så dette må han kunne med begge bein. Veldig fin styrkeøvelse for beina.